Vi tar nederste sporet, så treffer vi den tunnelen. Ja, det er en ganske bra dag i Merida i dag. Ikke noe særlig mye klager på værmessig. Bitte til slørskyer, ja. Og så kunne det godt vært dobbelt så varmt. Så det er ikke mer enn 17 grader i dag. 16 er det altså. Kan vi løse dobbelt så rart? Det kan vi tåle. Det ble jo en helt perfekt stemning. Ja.
Jeg har lyst til å prøve å koble iPhone'en til kamera. Så du kan få via iPhone leste kommentarer, sånn, på direkten. Ja. Gå loss, du kan se. Ja,